det jo sånn at det skal jo alltid være en skurk til slutt. Og det er vel derfor jeg er invitert. Og jeg er blitt bedt om å snakke om status for prostatakreftscreening i Norge. Det som er det veldig interessante er at for noen få år tilbake så handlet denne diskusjonen om de som var ekstremt for prostatascreening, og man var enige og uenige om fakta for prostatascreening. Hjelper det eller hjelper det ikke? Nå er det sånn at jeg kan egentlig hoppe over den første delen av mitt foredrag, for vi er helt enige. Og det er en ganske stor endring som har skjedd de siste årene. Vi har fått et kunnskapsgrunnlag for hva som vi ikke kan gjøre, og så kan vi begynne å se videre. Jeg skal ta dere med litt grann på en liten tur, da. Skal vi se. Og det er jo da Hamlet. To screen or not to screen, that's the question. Og det har vi diskutert masse. Og jeg skulle også si det samme som Ola sier, at vi har masse forskjellige varianter av screening, så hva er det egentlig vi snakker om? Populasjonsbasert screening, det er jo noe vi har diskutert i Norge lenge. Jeg viste dette bildet her for et par år siden. Sofie Fosså skrev dette for 20 år siden i Lancet Oncology, hvorfor vi ikke ville ha en sånn studie. Det burde vi kanskje hatt, da kunne vi vært litt tidligere på banen og ikke bare stolt på hva svenskene fant ut. Jeg skal hoppe litt fort over. Hvis man skal ha en screeningtest, så er det en del kriterier som skal gjennomgås. Og dette er altså Wilson og Junge-kriteriene for screening. Og det er de WHO har adaptert. Og for prostatakancer, så er det sånn at det som har vært problemet med PSA, det er den som dere ser med rødt der. Det skal være en passelig test eller undersøkelse som har en høy level of accuracy. Og det er problemet med PSA alene. Fordi at PSA alene har en lav sensitivitet, en lav spesifisitet, en lav positiv prediktiv verdi og en lav negativ prediktiv verdi. Sånn at hvis den er for høy, så er det langt fra alle som har kanser, og hvis den er for lav, så kan det være veldig mange som har kanser allikevel. Så det er ikke en god nok test, og det er jo der diskusjonen og uenigheten har gått tidligere. Bare for å ta litt sånn grunnleggende om PSA, det er jo dette her at PSA lages i prostata. Og prostatakreftsvulsten må være ganske snill for at den skal kunne lage PSA. De aller hissigste, de er så ulike normalt prostatavev at den lager ikke PSA, og dermed så unngår man å få en PSA-stigning. Sånn at noen av de aller sinteste, de kan ha tilnærmet normal PSA. Det er derfor det viktigste jeg lærer mine medisinerstudenter, det er at pasienter som kommer med vannlatningsbesvær og som skal ta en PSA, de skal også ha en rektal eksplorasjon, slik at man ikke skal overse en kul. Og hvis man kjenner noe, så skal pasienten alltid henvises, fordi et klinisk funn alltid overstyrer en blodprøve. Nå skal vi ha litt fun facts. PSA ble første gang oppdaget, da visste man ikke at det het PSA, i 1966. Det var en japansk rettsmedisiner som identifiserte et protein som skulle brukes til å påvise at det hadde foregått voldtekt. Og det ble da, i 1971 så klarte man å påvise det som da senere ble kalt PSA i sædvæske, og i 1979 så påviste man det i prostatavev. Og det er en PSA, dette kan dere ta med dere, hvis noen spør hva PSA egentlig er for noe. Det er et stoff som ser sånn ut. Så det har altså som funksjon at det skal gjøre sædvæsken mye mer tyntflytende, slik at spermene kan bevege seg lettere og raskere. Og samtidig så frigjør det noe som ligner på kinin, et sånt gammelt febernedsettende middel, en av hovedingrediensene i gin tonic. Det gjør også at skjeden trekker seg sammen, hvilket driver spermene inn i livmorhalsen, slik at man blir gravid. Så det er det PSA skal gjøre.
Og små mengder vil altså normalt skilles ut i blodet når det er ødelagte naturlige barrierer mellom cellene, og det foregår der hvor det er skadede celler, nemlig ved for eksempel prostatakreft. Så PSA, det anser vi som prostataspesifikt, men ikke prostatakreftspesifikt. Det kan være greit å ha med seg. Ola viste den samme figuren. Og det er sånn at det man har vist i disse forskjellige screeningstudiene, det er at det er en liten reduksjon i den prostataspesifikke dødeligheten. Det er lavere risiko for å utvikle metastatisk sykdom. Men dessverre så er det altså sånn at i denne her Göteborg-studien, som man kalte G1 i stad, så er det sånn at av nesten 10 000 pasienter, så døde så å si omtrent like mange i hver gruppe totalt sett etter 18 år. Så det var altså ingen effekt på totaloverlevelse. Og det er jo viktig hvis man skal oppnå noe. Og det har vært forsøk på å forklare hvorfor det er sånn at ikke en sånn at ikke det at disse relativt store endringene som de beskriver det som i prostataspesifikk dødelighet og en færre metastatiske tilstander gir noen endring på dette her, og man har vel ikke kommet frem til noen helt god forklaring på det som jeg har funnet. Ulempene, det er, vi har vært inne på det før, det er overdiagnostikk, det er altså falske positive PSA-prøver, det er unødvendige biopsier, det er engstelse. Overbehandlingen, masse behandlingskomplikasjoner. En god artikkel sto for 2 år siden som sier at ja, man vet hva som er bra med det, men man har fortsatt ikke helt dataene på hva som er nedsiden av det. Dette er en oppsummering fra en finsk kollega, Kari Tikkinen, fra British Medical Journal. Og her har de da tatt høykvalitetsdata og sagt at det er screening med PSA gir ingen effekt på totaldødelighet. Kanskje bittelite grann på prostatakanserdødelighet. Men som vi var inne på i stad, en betydelig grad av flere lavrisikokansere. Det er de 18 og 14 som dere ser der. Men kanskje en liten effekt for å finne de virkelig hissige. Dette er den samme som dere fikk se i stad fra handlingsprogrammen som kom nå i 21. Den som står nedenfor, det er EU guidelines. Strong advice against systematic population-based screening in all countries, including those in Europe. Så og legg merke til hvor at det vi har sagt er det samme. For 5-6 år siden så ville vi stått her, kanskje ikke jeg og Ola, men noen andre ville stått her og vært veldig uenige om hvordan man skulle gripe dette an. Der er vi ikke lenger. Så hvor står vi i Norge i dag? Populasjonsbasert screening? Nei. Vi er alle enige at hvis pasientene skal ha symptomer, så skal man ta PSA. Og det er altså en helt gal forståelse å si at man ikke skal ta PSA hvis pasienter kommer med vannlatningsbesvær. Som man av og til får høre at man skal ikke ta PSA. Nei, hvis pasientene kommer og har symptomer fra sine urinveier, så er det en klassisk feil å ikke ta PSA. Det hører med. Så det vi står igjen, det er tidlig diagnostikk hos velinformerte menn. Det som på nynorsk kalles shared decision making. Og da er det sånn at dette er fra handlingsprogrammet. Bør tas i samråd med lege basert på nøktern informasjon om potensielle fordeler og ulemper. Og så er det en sånn begrensning at man skal ha en viss forventet levetid før man skal ha det, eller hvis man skal tilbys det, 10-15 år. Men det er jo sånn at den stiger, dette står jo ikke fast. Når jeg begynte i kirurgien for 30 år siden, så var det etter 70 år. Det var liksom absolutt ytterste grense. Men levetiden i dette landet her stiger altså med 1 år for hvert 5 år som går. Så vi blir eldre, så dette må vi altså justere. Og hvem vi skal behandle for prostatakreft, det vil endre seg. Til og med er det kommet inn at vi kan gjøre dette her når pasientene kommer til generell helsesjekk. Men igjen, man skal snakke med pasientene. Det som kom i år, det er denne her policy paperet til EAU.
som, hvor de altså da har lagt fra seg hele screening-betegnelsen og går for en early detection strategy. De har laget en algoritme, og dere vil se at den er veldig lik den Ola presenterte. Det er noen små forskjeller i den, men den er veldig god. Det at denne er kommet, det at vi har fått MR, siden 2015 så har vi altså hatt MR, man har dette pakkeforløpene våre, som dere alle kjenner til, som altså har noen ting som gjør at de blir startet. Og når man er tatt inn i pakkeforløpet, så skal man sikre seg at man har noen PSA-verdier, som er inngangsgreien, og så skal man snakke med pasienten, og så skal det gjøres en MR før man biopserer. Sånn at dette er fullt mulig å legge opp til, også i Norge, å gjøre, og det har gjort at hele denne diskusjonen om screening har endret litt grann form. Og vi, jeg kommer litt tilbake til det, hva som skjer, men dette her gjør at det å organisere prostatakreftutredningen på en annen måte kan være nyttig. Fordi at dette her er villscreening i Norge. Dette er fra Hans Johan Bredablikk sin artikkel i det tidsskrift for Norsk Legeforening tilbake i 2013. Allerede den gangen så ble det altså per 100 000 menn over 40 i Oslo så ble det tatt 60 000 PSA-prøver. Jeg har ikke sett de siste tallene som er, men det tas en himla haug med PSA-prøver. Mange av de er selvfølgelig i oppfølging av pasienter som er behandlet og som skal ha det, men det er også, som Ola var inne på i stad, en masse prøver som tas fordi noen ønsker det, noen blir bedt om å ta det. Det er klart at hvis vi bruker de pengene som det offentlige bruker på disse prøvene her, til å gjøre dette på et annet vis, så kan vi kanskje oppnå veldig, veldig mye. Og så er det sånn at, Ola var inne på det, vi har risikokalkulatorer. Noen av de bygger på rene kliniske parametre. Noen av de bygger på en kombinasjon av kliniske parametre og blodprøvesvar. Vi har PSA, vi har PHI, Prostate Health Index. Vi har 4K, som vi hørte litt om i stad, Stockholm 3. PCA3, som er en urinbasert markør. Tempress erg, som også er en urinbasert sak. Vi har målrettede biopsier, vi har prostata-doblingstid, og vi har MR. Alt dette her er med på at hele skiftet i diskusjonen kommer nå. Den gammeldagse metoden, en PSA, systematiske biopsier, behandling, glem det. Nå er det PSA, andre biomarkører. Vi har dette her med økt eller forbedret bilder. Vi har MR. Torgrim var inne og snakket om PSMA. Vi er fortsatt ikke helt sikre på hvilken rolle PSMA skal ha i den tidlige utredningen. Men kanskje vil det få en rolle. Det vil komme AI, eller kunstig intelligens. Og så har vi dette med denne her forbedrede biopsiteknikken. Vi tar de målrettet. Det finnes flere måter å gjøre det på. Man kan gjøre det som dere så viser her i stad, ved at man bruker fusjonerte bilder. Man kan gjøre fusion in mind. Man kan, men fremfor alt så gjør man færre, og man biopserer på de rette stedene. Og så får vi forbedret behandling. Vi får forbedret sånne standardbehandlinger. Strålebehandlingene blir bedre. Man skreddersyr i enda større grad de feltene man gir. Man gir boosterdoser mot noen steder, og så unngår man andre steder. Kirurgien blir bedre og bedre. Det kommer til å komme fokalbehandling. Vi har både HIFU og kryo som muligheter til ting som kan bli bedre, slik at for de som kunne gått i aktiv overvåkning, men som ønsker en behandling, så kan vi gi dem et tilbud. Og vi får da en helt klart forbedret accuracy over screening-testene, og vi får dette her forløpet som Ola beskrev veldig fint.
Og så oppnår vi det som er målet, mindre overdiagnoser og mindre overbehandling. Og det var mye støy her i høst, og det er jo noe av problemet når Høyre tok PSA-screening inn i sitt partiprogram. Det var vel et benkeforslag fra Viken Høyre, som ble stemt frem til, mot programkomiteens innstilling og mot ledelsen. Det ble jo raskt en negativ tilbakemelding fra allmennlegemiljøet på dette her. De er jo veldig imot dette, fordi at de sannsynligvis henger fast i den gamle tankegangen. Profo, dere er jo på banen for å kreve innføring av screening. Så har vi da denne her kloke valgkampanjen. De har vel ikke tatt det helt inn der, men det diskuteres i veldig mange om ikke PSA, og det å ikke ta PSA skal inn der. Så det er veldig mange ulike aktører som har en mening. Vi hadde vårt årlige møte i Urologisk forening nå i uke 43, så det er 2 uker siden. Og der er det da, man har tatt inn over seg at dette her er man nødt til å møte på et vis. Vi har sett på hva svenskene har begynt å gjøre, sånn at Norsk Urologisk Forening har satt ned en gruppe med ledende urologer på disse regionale prostatakreftsentrene, som skal se på dette her og kikke på hva som er mulig å få til. Så har Andreas, som sitter der borte, som den som skriver handlingsprogrammet for prostatakancer, gjort et innspill til Helsedirektoratet om at det er på tide å gjøre en ny totalvurdering av dette med screening, og få på en måte det som da svenskene så fint gjorde i 2018, få dette opp, få alle ballene opp av hatten, og begynne å kikke på dem, og se på dette på nytt, og se hva vi kan få til. Det er ikke sikkert at det trenger så veldig mye mer penger. Vi kan bruke det vi bruker galt i dag. Kanskje vi kan få det til. Og dette ble da, så vidt jeg hørte, jeg skulle vært der, men jeg klarer ikke å være mange steder samtidig, diskutert på faggruppermøte i prostatakreftregisteret i går, hvordan man skal ta denne veien. Så det skjer mye, og vi tar altså inn over oss at det er på tide å se om vi skal begynne også her med en form for organisert prostatatesting, og prøve å finne ut hvor vi ender. Sånn at vi møtes nå fra litt ulike sider, de som har vært veldig for screening, og de som har vært imot, fordi at verden har endret seg. Så konklusjonen, det er da at vi sier nei til den gammeldagse populasjonsbaserte screeningen. Vi skal måle PSA hos de som ønsker det, og som er veldig informert. Og så er det sånn at over tid så vil dette endre seg, og nå har vi en mulighet til å bruke det vi gjør, til å komme litt på banen og ta litt styring på hvordan vi skal gjøre det. Takk.